og velkommen til Frank Kjosås TV, for det ikke TV når du ser det på PC-en. I dag skal vi få besøk av Astrid, som har med seg Frank Kjosås moppasi. Hei! Hei, Astrid! Ja, hva du har i den moppa di da? Nei, i min Frank Kjosås moppa så har jeg diverse... programmer! Ja. Så jeg har fra løytnanten fra Ingersmål. Kjeng, favorittforestillingen min! Peter Pan. Det din favorittforskning. Det din favorittforskning. Døden i TV-en. Den var kul. Vi møtte læreren. Ja, vi møtte læreren. Men det har jeg ikke sett. Her har jeg også diverse intervjuer. Blant annet det i meg. Som jeg ikke orker å finne fram. Orker du ikke si noen ting om Frank? Nei, jeg har stoppet noen ting. Så har jeg bilder. Er det det? Nå holder du nesten fingeren over på Frank. Sånn. Jeg har... Den er så morsom. Oi, hvor er boka? Oi! Da har jeg diverse... Oi, det er det jeg. Nei, det er først. Det intervjuet er jeg. Nei. Eller så kan du se med Trond Espen Time, for å sikkert lage han sin TV i stedet. Nei. Og så har jeg drinkbilletter. To fra løsene til Innersmål. Ja. Og så har jeg, det mangler to fra Peter Pan, fordi de har rammet inn i et bilde. Og forskjellingsoperan. Den har ikke jeg vært til sett. Nei. Unnskyld, Frank. Og så har jeg også min Peter Pan-tegning, som jeg tegnet før vi møtte han. Det var den dagen vi sa. Den dagen vi møtte han. Det her, den er tegnet med spenning, du kan vise den fram. Frank Kjosås. Ok, jeg skal slutte å si det. Og så har vi en overraskelse til. Er du klar? Vent litt, 1, 2, 3. Bam! B-sider boken som Krasjnojask. Tror jeg uttaler det. Men det som overrasket meg, det jeg leste det, er at der så er, hva heter han igjen, Krasjken, han heter sånn veldig vanskelig navn. Ja, men han er i hvert fall en dame i boken. Kreusberg er en dame, og Frank er en mann. Men så er det også sånn at antropologen eller noe sånt, er en mann. Så da godkjenner vi det. Denne farge plass, men den henger på veggen min. Bildet av meg og Frank. Her, jeg siterer. Hei. Du kan lese med Frank Kjosås stemme. Unnskyld, Frank. Jeg vet ikke hva du skal lese. Jeg klarer ikke, så du... Ja, må jeg lese her på Bergen? Ja. Jeg må bare gå inn i Frank Rommelen. Plenum. Torsdag klokka 6. Ok, intern. Torsdag. Tusen takk for at dere... Bam! Tusen takk for at dere er... Jeg klarer ikke. Tusen takk for at dere er så flotte. Det er jo noe. Ja, men altså... Hei, tusen takk for altså, dere er så fett. Det er blitt.